hvis man ikke har gode lønns- og arbeidsvilkår, så er jo alt tapt i grunn. Det er jo det vi kjemper for hele veien. Vi trenger en jobb man kan leve med, og man trenger en lønn å leve av. Det er lett å tro at de rettigheter man har og har opparbeidet over lang tid, er noe vi kanskje enkelte i hvert fall tenker at det er en selvfølge at vi har. Vi skal alle ha en bærekraftig og god lønn å leve, og derfor er det også viktig at lønningene står i stil til kompetansen. For at man skal få riktig betalt for den tjenesten man utfører. Man må alltid jobbe for å opprettholde de rettighetene man har, da. Norge er jo avhengig av at vi har en produktivitet, at vi har arbeidskraft. Og vi er avhengig av å få inn hjelp, for vi kan ikke dekke hele det behovet selv. Vi trenger utenlandske arbeidstakere, vi trenger mennesker som kommer hit med kompetansen sin, som kan utføre en god jobb. Vi er helt avhengig av det, men hele poenget er jo at de skal jo ha de samme vilkårene som alle, for eksempel hvis norske arbeidstakere har. Det er kjempeviktig at vi har lik lønn for likt arbeid, at vi behandler alle likt, at alle har de samme rettighetene, for hvis man ikke har det, så går det jo nedover. Det kommer alle til å tape på. Det trekker jo ned lønnen til for de som jobber i Norge, da. Det fører jo til sosial dumping. Det kan fort føre til underbetaling. Du kan miste arbeidsplasser, og da de to det gjerne blir konkurranseutsatt mot et annet som kommer inn på billigere avtaler enn det som eksisterer per dags dato i en bedrift. Det er viktig med normal arbeidstid, fordi det er jo da de fleste i hele landet drar på jobb og slutter på jobb. Nå er dessverre samfunnet sånn at vi gjerne jobber mer skift. Noen jobber dagtid, noen jobber utstrakt skift og turnus. At man har en normal arbeidstid å forholde seg til, det gjør jo at man faktisk er i stand til å ha et liv utenom jobben. Vi må sørge for at vi har en alminnelig arbeidstid å forholde oss til, slik at vi også kan få litt utbytte av kvalitetstid i form av fritid. Være med folk man kjenner da, etter arbeidstid, samtidig. Man går jo glipp av veldig mye da, på sosiale plan ved å jobbe turnus og skift og kveld. Man er avhengig av å faktisk ha tid til familie og sosialt liv også for å fungere.